du? Hadde ikke jeg 500. Du stjerner nå, kanskje. Du, nå skal jeg fortelle deg. Du stjerner, jeg hadde tur klokka 12. Kan ikke det holde oss nå, da? Hun er så barnslig. Jeg skal si deg en ting, jeg skal si deg. Nå blir du med meg. Her. Så kan dere bare ta det med ro. Da skal vi ordne dette her, vi. Her er det full pakke og 200 kroner i dag for du. Men det har jo så godt, da. Kan dere luddere hele gjengen? Hva? Du har mistet draget. Jeg prøvde å gi deg en strekkende hånd. Og hva gjør du hvis du ikke bare rammer meg? Du er ute. Innrøm det. Se deg i speilet da, Veronica. Du ser ut som en tanntråd.